Hallo YouTube, det her er Vengod på BNG TV, og ja, jeg føler at det har blitt en del av de videoene her, men ja, dere som følger meg på YouTube, dere har kanskje lagt merke til at innimellom så blir jeg bare borte en måneds tid, eller to, eller tre, og plutselig et år, og det er, altså, jeg synes YouTube er jævla gøy å drive med. Og jeg synes det er sykt hyggelig at dere som ser på meg fast spør om jeg kan legge ut videoer, og ja, det er ganske mange som har spurt meg siste uka egentlig om, ja, kommer du ikke tilbake snart da? Og altså, planen er jo egentlig det da. Jeg planlegger omtrent hver dag. I dag skal jeg lage YouTube-video, og så kommer jeg hjem fra jobben, slenger meg i sofaen, og der blir jeg. Jeg var sykemeldt fra jobb en hel uke, jeg hadde masse tid til å lage YouTube-videoer, men vet ikke, jeg bare orket ikke. Jeg hadde ikke lyst, jeg vet ikke, jeg har liksom ikke hatt helt motivasjon, og så... Jeg vet ikke, jeg har hatt litt problemer med PC-en. Men i det store hele så har jeg problemer med motivasjonen til å drive med YouTube. Det er liksom, jeg er så nære 200 subscribers, og jeg har ikke giddet å jobbe for det siste måned, siste to månedene. Når det er sagt, så har jeg veldig lyst til å lage en YouTube-serie av Mass Effect Andromeda. Ja. Jeg håper at jeg klarer å pushe meg gjennom det, og stå på og satse på at det blir i hvert fall 1-2 videoer i uka. Og som sagt, til dere som ser hver video jeg legger ut og alt det der, så setter jeg veldig pris på det, og bare fortsett å sende meg snaps, og hvis du ikke har meg på snaps, så kan du jo bare legge meg til. Det er Vengod på snap. Jeg godtar alle som legger meg til der. Jeg har ikke vært sånn kjempeaktiv på Snapchat heller, men jeg svarer i hvert fall på det meste av det jeg ble spurt om, og så videre der. Ja. Hva skal jeg si? Og så liksom har jeg dårlig samvittighet overfor Tigesager, fordi vi skulle jo sette i gang en YouTube-kanal og kjøre skikkelig på det der, men så... Ja. Jeg vet ikke, det PC-greiene gjorde at jeg mistet litt motivasjonen, og nå som jeg har fått fiksa det, det er vel to uker, en uke siden, så har jeg fortsatt liksom ikke hatt lyst. Ja, altså hva skal jeg si? Dere vet hvordan det er, jeg har jo barn, har jeg. Jeg har samboer, jeg har jobb. Ja, jeg har så mye annet å drive med. Men jeg har ikke lyst til å gi opp YouTube. Det har jeg ikke. Og... Men jeg vet ikke helt hva jeg skal fokusere på den kanalen her. Greia er at jeg har veldig lyst til å drive litt med gaming. På kanalen, for det er jo egentlig en gaming-kanal. Men jeg er lei gaming. Altså, hva skal jeg spille? Jeg har ikke noe spill som motiverer meg lenger. Det er ikke noe sånn der... Jeg har ingen spill hvor jeg går gjennom dagen og tenker, shit, nå har jeg lyst til å sette meg ned foran PC-en og spille. Jeg har ikke den følelsen lenger. Jeg har lyst til å... Jeg har lyst til å lage mer vlogger. Sånn som den der... GigaCon. Vloggen, den ble veldig populær på kanalen, egentlig. Jeg har lyst til å gjøre mer sånt, kanskje reise rundt på messer og lage videoer og... Kanskje prøve å intervjue noen cosplayer og YouTube-folk og... Ja, mye sånt da. Og så har jeg jo ganske stor interesse for matlaging og sånt, så... Spesielt den uka jeg ikke har datteren min, så kommer jeg til å fokusere... og prøve å lage mye forskjellige mat som jeg aldri har laget før, og ja, dere kan komme med forslag til hva jeg skal lage.
Det hadde vært sjukt knall. Og så... Ja. Driver jeg jo liksom litt med musikk også, men nå har jeg ikke lastet opp noe musikk på over et år snart. Og det er liksom litt av samme greiene med på YouTube. Jeg har ikke noe... Jeg har ikke noe motivasjon. Selv om det er jævla hyggelig at det, liksom når jeg streamer og... Det er liksom de samme faste som kommer innom, det er kjempehyggelig. Og det gir meg veldig mye. Altså når jeg først setter i gang og streamer og lager video, så har jeg det kjempeartig. Men det er på en måte ikke sånn kjempemye som pusher meg til å gå videre. Jeg har på ingen måte lyst til å legge ned kanalen. Det er mange som har spurt meg om det siste måneden egentlig. Og ja. Altså, hva skal jeg si? Jeg er jævla takknemlig for... Altså, jeg har blitt kjent med så mange folk da, gjennom YouTube. Og, altså, jeg vet ikke, jeg er en liten kanal. Men jeg føler jo fortsatt at jeg har et community på kanalen, føler jeg. Selv om jeg er en liten kanal, og det er utrolig kult. Og jeg har ikke lyst til å gi opp dere som har subscribet til kanalen da. Så... Ja. Jeg skal jobbe på kanalen for deres skyld, og jeg skal bare pushe meg. Jeg må komme i sånne rutiner at jeg lager YouTube-videoer, redigerer. Ja. Altså jeg synes filmredigering og sånn er kjempegøy, det jeg koser meg som bare det. Det er bare... Jeg vet ikke, jeg føler det er et eller annet som mangler. Et eller annet som kan... Skikkelig booste meg i gang, gi meg den motivasjonen, få... Ja, nei, det er vanskelig. Men som sagt, jeg har ikke lyst til å gi opp dere, fordi jeg er veldig glad i dere alle sammen. Og det er, altså, jeg digger å streame. Jeg elsker det. Det er bare helt fantastisk når jeg går på en stream og du ser liksom de samme... Ja, du roterer mellom de samme 12 folkene eller noe sånt. Jeg synes det er veldig hyggelig, ja. Jeg gjør det ikke for subs og seertall. Jeg gjør det fordi jeg synes det er gøy. Problemet er at det siste så har jeg ikke synes det har vært så gøy. Og det tror jeg er fordi jeg har ikke hatt noe å spille som jeg virkelig brenner for. Bare for noen år siden så hadde jeg Minecraft. Altså det var sånn type spill jeg tenkte på hele tiden. Jeg kunne, altså jeg skulka skolen en dag fordi jeg bare måtte spille Minecraft rett og slett. Jeg bygde ting og jeg var helt hekta. Nå som den der svære map-saven jeg hadde har blitt ødelagt, eller jeg vet hva fader det er. Jeg finner den ikke på den der harddisken. Så har jeg mistet motivasjonen til å spille Minecraft. Nå er ikke det kanskje det mest populære uansett. Men igjen, nå gjør jeg ikke det fordi det skal være populært eller hva. Så er det sånn, jeg spiller mye StarCraft, men jeg klarer ikke å spille StarCraft samtidig som jeg prater. Fordi, altså, det krever all hjernekapasiteten jeg har, og den er ikke så jækla stor. Så derfor har det blitt mye spilling off-cam, for å si det sånn. Og... Jeg håper at Mass Effect, nå har det fått litt sånne der varierte reviews og alt det der. Jeg håper liksom på at No Man's Sky skulle bli det spillet som jeg... Som fikk meg lyst til å lage videoer. Når det er sagt, jeg er en av de folkene som spiller No Man's Sky på PlayStation. Jeg synes det er gøy, egentlig. Sånn en time her og en time der. Men det er utrolig kjedelig å lage spill. Nei, videoer da. Ja. Og så har jeg lyst til å kjøre i gang en skikkelig giveaway. Jeg hadde jo på... For omtrent et år siden så hadde jeg en giveaway på PlayStation Plus i et helt år. Det var veldig populært. Jeg har lyst til å gjøre noe sånt igjen. Kanskje i starten av april så kjører jeg i gang en giveaway. Jeg vet ikke om det blir PlayStation Plus i et helt år ennå, fordi... Altså, det spørs litt på hvor mange av dere som ser på kanalen som spiller PlayStation, og... Om dere heller vil ha muligheten til å vinne Steam-kort, eller... Et eller annet sånt.
Du kan se det på som en sånn unnskyld for at jeg er så lat, at jeg ikke gidder å lage videoer. Fordi altså jeg savner det veldig å sitte her, streame, kødde, danse, lage finger first and balls and tang, altså. Jeg føler i høst at jeg var inne i sånn skikkelig rytme på YouTube alt det der, og jeg hadde skikkelig motivasjon og alt gikk så bra. Plutselig så bare bråstoppa. Så til dere som, jeg vet ikke om det er så mange da, men til dere som er innom YouTube og sjekker om jeg har lastet opp en video her eller der, eller ja, jeg er utrolig takknemlig for det. På torsdag, når Mass Effect kommer, da skal jeg lage videoer. Jeg skal lage video. Ja, altså, jeg skal lage videoer. Da kommer det, kanskje, det kommer stream. Men videoer blir det. Så bare tar vi det derfra, rett og slett. Jeg er litt usikker på hva jeg skal gjøre med kanalen, rett og slett. Jeg tar gjerne mot tips. Og ja. Jeg har lyst til å få til det her, altså. Virkelig. Men ja, jeg får så dårlig samvittighet også når jeg bare forsvinner en måned av gangen. Det har liksom skjedd et par ganger nå. Og jeg må jobbe med det der. Det er ikke... Altså, det er en grunn til at jeg har brukt så lang tid da, på å komme dit jeg er. Jeg laster opp en video annen hver tredje uke. Altså, det nytter ikke. Når jeg sto på og laget content ofte, så gikk... Altså, jeg fikk jo 100 subs på 4 måneder. Og før det så hadde jeg brukt... 1,5 år på 50. Ikke sant? Så jeg vet at det nytter hvis man bare jobber på og står på. Og ja, så har jeg liksom lyst til å komme inn i det norske YouTube-community igjen, fordi nå har jeg liksom meldt meg helt ut lenge nå. Jeg har ikke sett på noen norske YouTube-community, jeg har ikke engasjert meg i noen kommentarfelt, jeg har ikke pratet med noen fra YouTube-community egentlig i det hele tatt. Og det har jeg lyst til å gjøre noe med. Så... Jeg håper vi ses fremover på kanalen min. Og det er veldig hyggelig hvis dere skriver en kommentar eller liksom setter pris, liksom, altså hvis dere liker det jeg lager da, så setter jeg pris på om dere gir en tommel opp eller skriver en liten kommentar i videoen eller. For det, ja, det hjelper meg da veldig til å holde motivasjonen oppe, selv om jeg vet at det er mange som ser på. For det ser jeg jo på statistikkene, det er faktisk ganske mange som ser gjennom en hel video. Selv om de ikke kommenterer eller noe sånt. Men det er jo opp til dere da, om dere vil skrive noe eller nei. Men jeg setter veldig pris på det i hvert fall. Så håper jeg vi ses senere denne uka her. På torsdag blir det vel. Så... Finger first, then balls, then tongue, bitch. Amen.